Velkommen tilbake. Si hei. Halloi. Hei, hei. Det tikket inn en melding på Facebook I dag tidlig om at Hebbes Racing holder oppe I morgen. Åh! Og det betyr jo bare en ting. Vi må jo ha med Boris bort dit. Så nå det klargjøring for avreise I morgen tidlig. Få den opp på planet på Elten, som jeg har vært så heldig å få lånet av Joachim og Saturn. Det faktisk helt rått, takk. Altid. Altid. Boris Rescue Team. Kan du få se det smykket der, da? Se så strøken, fy faen. Ja, det helt rått. Balkan Inkasso on tour. Saturn da, der ja. Se her, ja. Jeg så jævlig urutt, jeg eier ikke en hjelm engang. Jim har jo vært så snill og latt meg låne hans. Å fy faen, se på den da. Fuck, handsker opp. Faen, det skikkelig rasing her nå. Det go-kart, vet du. Fy faen. Ingen plan, fylle bilen bare, og så... Så vi klare for I morgen. Ja, for da det... Mathias og Alexander ut. Ok, ja. Vi kan jo ta en tur dit da. Det lukter kylling her, ja. Ja, det lukter kylling. Ja, det der. Oi, åh, åh, shit, shit. Den hadde jeg ikke tålt, ass. Kalt å fange jeg nå. Nå det drifting 101 her. Nei! Polsk driftingskole, vær så god. Nei! Jo. Nå skal jeg ta den I første gifra. Ja. Hvis ikke du setter inn kløsjen, så blir det tull. Der, ja. Sånn, ja. Og så kjører vi. Ja, kom igjen, kjører vi. Kjør, kom igjen. Nei! Jo! Nei! Jo! Kom igjen, nå skal vi få med lærne deg og sledde. Jeg må bygge grasa her. Nei! Jo! Jeg har ikke tatt av seg jakka, vet du. Nå det avbart. Tenkte meg det, ja. Åh! Det var forresten av kukken der som sto I enden av forrige videoen. Og skremte dritten ut av oss. Hender 10 på 2, og antispinn av, og... Oi! Det inget problem. Normal katastrof. Det ikke noe morsomt. Det ordentlig press. Ja, det bra det. Nei. Jo. Learning by Nei. Doing. Kom igjen. Ja, men jeg vil ikke utlegge bilen min, Oskar. Jo, jo. Du kan gå rundt den utkjøringen. Jeg vant til å kjøre meg automat. Ja, men da det faen meg på tide å lære seg å skjønne om måneder. Gass. Ratt. Ja, det lett. Ja. Må stoppe. Hva skal vi si om det her, Josefine? Det jævlig. Du var litt svikt da. Jeg kan det sånn noen. Det kom seg ikke sånn at du begynte å satse, og så skjedde det her. Det jo ikke utforkjøring engang. Hva det her for noe? Rett og bratte. Rett og bratte. Bugg. Her, ja. Eksamen bestått, vi sier det, Josefine. God morgen, og se ekte trucker, bare uten sko og full pakke. Ja, du kjører uten sko! Nei! Er du klare, eller gutter? Ja, sats på det da. Ja, alltid. Da kjører vi mot Fagerda, Sigdal. Jo. Nedre Eggedal, Hebbes Racing. Med Boris på planene og jævlig moragretten Joachim. Fan, jeg hater han å være på våre. Lever det? Ja, jeg prøver da. Så har vi med oss Robert I entren bak her. Og Markus I E46'en bak der igjen. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I
ikke sett noe! Høstnus. Et navn i Patriot Philly, Willy Fred gutten min. Hyggelig. Den takler ikke deg, nei. Fy faen. Takk skal du faen meg ha, Robert. Dritbra. Helt rått. Fantastisk. Talentløse. Men, den lever. Så vidt. Men den lever. Ok, Joakim. Terningkast. Av turen. 6 og 6. 6. Som vanlig, takk til alle som stilte opp. Takk til alle som har levert klipp til denne videoen her også. Som har filmet fra utsiden og ja, sidelinjer og alt som er. Og ikke minst til alle vi fikk bulka med. Alle vi fikk bulka med. Takk til dere også. Fy faen, det var så moro, ass. Stort takk til Markus. Ja. Og det er faktisk hyggelig at du bulka opp til han. Ja, han fikk skikkelig drøkk. Nei, vet du hva? Han knuste speilet mitt, så pakket han. Ja, jo, ikke minst. Fan, takk til EBS Racing og Rescue Teamet og alt sammen for alle gangene dere dro oss opp. Helt topp stemning. Bare blir folk å møte på, så det gjør sitt, ass. Det gjør bare stemningen enda bedre. Så igjen, takk til alle hos EBS. Takk til deg. Takk for at du så på. Vi ses i neste vlog. Slide in the hole.